Hei, kjære venner. Velkommen til Etyp-kanalen. I dag skal vi snakke om et viktig tema innen norsk grammatikken. Vi skal se forskjell mellom gå og dra. Først og fremst skal vi definere både gå og dra. Hva betyr gå? Gå bruker gå når vi snakker om å gå på veien eller til fots. Men dra bruker dra når vi snakker om bevege oss med et transportmiddel. Det kan være som et tog eller et fly. Så nå, etter pause, vi skal videre til eksempel. Eksempel. Han går på skolen. Så. Han bruker beina, eller han går til fots. Går. Men når vi bruker drar, jeg drar til Paris neste uke, eller jeg drar til London. Sånn, vi kan bruke sånn transportmiddel, sånn fly, eller jeg drar til Oslo. Med tog, for eksempel. Dette er sånn vi bruker transportmiddel. Men når vi bruker går, vi trenger ikke transportmiddel. Så dette er forskjell mellom de to begrepene, eller ordene. Kjære venner, husk å abonnere eller subscribe på kanalen min for å få oppdateringen om nye videoer om norsk grammatikk og språktips. Husk også å gi videoen en tommel opp eller like hvis du liker den, og del eller share den gjerne med andre som kan ha nytte av denne kunnskapen. Tusen takk!